Velkommen til bokfrokost. Mitt navn Kajsa Hol, og jeg jobber som redaktør for barne- og ungdomslitteratur i Gyldendal. Og i dag så skal jeg snakke med forfatter Nina Borge. Og Nina, du ga ut din første bok for litt over et år siden, Utbryterne, og den fikk jo nylig ble nominert til U-prisen nå nylig. For de som ikke kjente det, så er jo det ungdommen selv som nominerer ut fra alle ungdomsbøker som gitt ut det året, og så kåres den vinner forhåpentligvis når vi alle sammen på Lillehammer på litteraturfestivalen i mai. Men du, Nina, du ligger jo ikke på latsiden, fordi du har jo gitt ut en bok til allerede, for bare en måneds tid siden så kom jo Outlaster. Ja, du jobber effektivt. Kan du fortelle litt, hva er det Outlaster handler om? Ja, kan jeg prate liksom bare, for den har sånn nydelig cover, og så er det sånn der, hva handler den om? Jo, den handler jo selvfølgelig om gaming. Du hadde omslaget der, jeg har jo ikke boka her, vet du, for jeg sitter jo på hjemmekontor, så det er ikke så lett å få tak i alt sammen heller, så bra du hadde en god bok. Så den handler jo da om gaming, men først og fremst så handler den om Adrian, som synes det er vanskelig å gå på skolen. Han er redd for å gå på skolen, og får ikke det helt til. Og så er det Adrian som sitter hjemme foran PC-en, og der har han et annet liv, og venner, og mestrer, og har et eget lag som spiller Counter-Strike. Og de skal i en stor turnering. Men denne turneringen blir litt trenert fordi Adrian han sliter med å møte opp på skolen, og mammaen sier at hvis du ikke møter opp på skolen, så tar jeg PC-en din. Og da får jo ikke han øvd sammen med laget sitt, og så kommer han i et sånt kjempedilemma. Hvordan skal han få til begge disse tingene? Det er sånn kortversjonen. Det er kortversjonen, ja. Vi skal ikke røpe absolutt alt som skjer. Men du nevnte dette med at Adrian, han på skolen så får han det ikke til da, mens hjemme så når han er med dette laget, så der er han jo, han er jo lagleder, og han er jo den som styrer, og den som er full kontroll. Men hvem er han? Hvem er denne gutten som får det til så bra på en arena, og som bare ikke får til skolen i det hele tatt? Adrian er jo en gutt som bare vil være som alle andre, og veldig gjerne vil klare å gå på skolen og bare vil være normal og skli gjennom ungdomsskolen mest mulig anonymt. Og så har han alle disse indre tankene og denne angsten som gjør at han ikke får det helt til, da. Så han er på en måte den gutten på skolen, og så er han en annen gutt hjemme hvor han føler seg trygg, og hvor han har liksom vennene rundt seg og holder på med ting han liker og forstår og føler seg trygg i, så er han på en måte en annen person. Og når jeg skrev Outlaster, så kom liksom Adrian sånn ordentlig godt inn i hjertet mitt, og det var sånn at han satt omtrent ved spisebordet til slutt, altså. Og da tenkte jeg, nå må jeg sende manus til Kajsa, for nå flytter de inn en ny gutt i huset her. Ja, men det er jo når det blir sånn, ikke sant, at det er noen som du bare ikke klarer å gi slipp på. Jeg tror at Adrian, han er en sånn person som man får så mye omsorg for, da. Som man bare vil at skal klare seg. Og du ser jo litt barn og ungdom som ikke har det sånn kjempelett i hverdagen også. Kan du ikke bare fortelle hva du jobber med? Jo, jeg jobber som miljøterapeut. Det har jeg gjort. Jeg kan ta hele rekka da, jeg er jo barnevernspedagog, og så har jeg en mastergrad i forebyggende arbeid med barn og unge, og så har jeg jobbet i barnevernet, og så har jeg jobbet 10 år, tenker jeg, som miljøterapeut, med, stort sett med ungdommer, men også med familier nå de siste årene. Og sånn kombinert med liksom det bildet som jeg ser liksom ut i feltet, da, så er jo dette med skolebegring, og ikke få det helt til på skolen, og være annerledes, det er mye av det, da. Hva er det handler om? Jeg tenker bare som for Adrians del, så er det jo ikke at han er på en måte ikke, det er ikke at han sliter i fagene som er problemet, og det er heller ikke at han blir ikke mobba eller noe sånt heller. Hva er det kan handle om når man liksom synes det er så vanskelig å komme seg på skolen? Ja, for det er jo den alle disse hverdagslige de tingene som vi tenker på som hverdagslig, da, det å gå inn i skolegården mens det står masse folk der, ja, det gjør vi jo hver eneste dag.
Å ha gruppearbeid, ja, det er jo forventa når du går på ungdomsskolen. Å ha musikktimer, og alle disse tinga som vi tenker på som er sånn er helt normale. Så forstår vi ikke helt at det for noen så kan det være sånn helt uoverkommelig, da. Det å f.eks. gå inn i en gymsal da, hvor det er sånn der masse lyd og masse som skjer og masse du skal få med deg, og så sliter du med en del sånne indre ting som ingen ser og ingen forstår. Hvorfor blir han helt grønn i trynet da? Hvorfor spyr han etter gymtimen? Hvorfor skjer dette her? Og jeg tror liksom Outlaster kan svare på, ikke nødvendigvis svare, men jeg tror at den kan vise hvordan det for noen er vanskelig å få til de normale tinga, og kanskje si noe om hvorfor, da. Ja. Og at vi må liksom prøve å se litt bak den der nei, han vil ikke på skolen. For jeg tror jo de aller fleste barn vil det. De vil jo bare være som alle andre, ikke sant. Og så er det sånn, ja, men hvorfor får du ikke dette til? Og så kan ikke jeg svare på det med noe annet enn en teori da, eller en måte å se på det på, ikke sant. Så finnes det sikkert 100 ulike svar på det spørsmålet, akkurat som det finnes 100 ulike barn. Ikke sant? Dette er jo én historie av alle mulige historier om de barna som ikke kommer seg på skolen. Ja. Men du skriver ikke, altså det handler jo ikke bare om at han ikke kommer seg på skolen, men det handler jo også veldig mye om gaming. Ikke sant? Dette er jo ikke sånn skolevegring forkledd i gaming, dette handler jo virkelig om gaming, og du har jo gjort researchen din der, må jeg si. Fortell litt om det, til en som på en måte stoppet å game etter Pokémon Sapphire på Gameboy. Jeg gamer ikke så mye selv. Jeg har ikke tålmodigheten til å sitte og bli god nok til at det begynner å bli gøy, ikke sant? Men jeg har jo mannen min gamer, vennene mine gamer. Jeg har liksom hatt gaming rundt meg bestandig, egentlig. Og jeg har alltid bare tenkt at det er positivt, da. De holder kontakt med hverandre over nettet, og de har det gøy sammen. Og så har det ikke før jeg har begynt liksom løfta blikket litt og sett på barn og unge, og liksom fått inn av den der at foreldre er så bekymra for barna som gamer for mye og spiller avhengighet, og det er ikke bra for deg. Og sånn, så jeg ble litt sånn, for meg så ble det litt sånn, å, er det ikke bra? Det hadde ikke du fått med deg. Det er kjempegøy, ja. Og det ble jeg jo litt nysgjerrig på. Jeg var på en skolevegringskonferanse i 2018, og der var det en sånn en svensk organisasjon da, som drev med et prosjekt, og de fortalte om ei jente som hadde sittet isolert i mange år, ikke vært på skolen, ikke hadde noe jobb, ingenting. Og så når de begynte å få kontakt med henne, da, så fant de ut at hun spilte World of Warcraft, og hun leda et sånt stort guild og drev med strategier, ledelse, hadde masse ressurser, ikke sant. Og så trodde man egentlig at hun ikke hadde noen ting, for hun hadde jo ikke deltatt i det samme som alle andre. Og det var det som var liksom kickstart og den ideen om Adrian, da. Fordi at han har jo masse ressurser på sitt område. Når han får det til, så får han jo det virkelig bra til. Og det synes jeg vi må åpne opp øynene for. Ja, si litt mer om det. Hva er det liksom, denne gamingen da, som det er så mye snakk om, og det er så farlig, og man kan bli avhengig av alt mulig. Hva er det den kan bety i unges liv? Hvor viktig kan det være, annet enn at det bare er gøy? Jeg tenker jo i den alderen, og egentlig i alle aldre, så er dette med vennskap utrolig viktig. Jeg kan jo være miljøterapeut så mye jeg vil, men jeg kan på en måte aldri erstatte den vennen, da. Og når disse guttene og jentene sitter og spiller, så holder de jo på med mange av de tingene som vi vil at ungdommer skal holde på med. De krangler og er uenige, de bryner seg på hverandre. De samarbeider, liksom, de holder jo på med alle disse sosiale ferdighetene som vi syns er så viktige. Sånn som jeg ser det, så får de også den delen gjennom gaminga. Og det er jo kanskje sånn som vi har vært litt engstelige for, og jeg vet det er gjort en del forskning rundt det også. Og så er det jo helt sikkert sånn at hvis det kan fly for mye, ikke sant? Det er jo alltid en sånn mellomting. Men jeg tror at de får mye av disse ferdighetene ved å sitte og game. Og så er jeg liksom opptatt av, for at vi lever i liksom et gjennomorganisert samfunn, da, hvor det er å gå på skolen og gjøre lekser og fritidsaktiviteter. Og voksne er rundt disse barna og ungdommene hele tiden. Men akkurat i denne gaming-sfæren så får kanskje de liksom sin private sfære, da, hvor de kanskje kan føle seg litt frie.
og ikke vi skal være med og overvåke dem hele tiden. Ja, det er jo snakk om liksom sånn at foreldre må jo sette seg, kanskje burde sette seg litt inn i alle disse spillene som barn og ungdom spiller og sånne ting, men jeg vet ikke, skal de kanskje få være litt alene der også? Skal det få være litt sånn free zone? Jeg tenker det er en sånn kombo da. Det er jo viktig at man er interessert i ungene sine og nysgjerrig på hva de holder på med, men at det får lov til å være litt på deres premisser. Og sånn som jeg opplever det, så er det jo mange barn og unge som synes at det er ok, at man setter seg ned og spiller litt med dem og prøver å finne litt ut av hva du egentlig driver med, men at det får være litt på deres premisser. Og så er det selvfølgelig sånn, hvis man har en ungdom da, som sliter sånn som Adrian gjør, så vil jeg jo kanskje tenke litt annerledes rundt det, enn hvis du bare har en ungdom som gjør alle forpliktelsene da, som det er å være ungdom. Ikke sant? Ja. Men dette med gaming, altså å skrive om gaming da, hvordan er det? Fordi gaming er jo, det er jo, man tenker jo kanskje gjerne at de som spiller mye, kanskje de gjør det i stedet for å lese, at det er en annen type historiefortelling, at de er mer interessert i det, men her har du jo tatt hele det gaming-universet og puttet i en bok. Hvordan har det vært? For meg så har det egentlig vært ganske naturlig, for at utbryterne, den andre boka mi, det er jo en veldig sånn spenningshistorie med sånn hvor det er mye action da, og jeg liker jo å skrive sånn, og i gaming og i Counter-Strike så er det jo liksom mye som står på spill for dette laget, og det er sånn action-fylt da, så den delen synes jeg var egentlig enkel og god å skrive. Jeg liker jo å skrive sånn, og så er det selvfølgelig, ligger jo en del research bak da, for å få alle disse begreper og alt riktig, og jeg har jo selv måttet spille en del Counter-Strike for å kunne klare å skrive om det. Men det også er jo gøy research. Har du blitt hekta? Nei, jeg har ikke det. Det er kanskje ikke tid til å gå så dypt inn i det. Nei, det er det der med å bli god på noe, da. Og da må man bruke ganske mange timer på det. Akkurat det. Det er jo også en ting, da. For meg som har en gamer i hus, ikke sant? Så når vi skal sette spilletid for barna våre, så jeg er sånn, ja, vi tar en time, det er nok, og han bare, gjort noe på en time min da. Du må jo komme i gang, og så skal du spille, og så altså det, 3 timer minst. Altså det er jo drømmeforelderen som bare argumenterer andre veien, bare mer spiltid, mer spiltid. Ja, eller hvis du først skal ha spiltid, så er det bedre å få en sånn stor bolk da, enn en time. Ja, det er ikke noe poeng liksom med den ene timen. Nei, ja, nei, han synes ikke det. Nei. Så det er jo en konstant diskusjon, kan du forestille deg. Det kan jeg se for meg, ja. Ok, men med det her da, liksom, vi har snakket litt om hvem Adrian er, og litt om hva på en måte gaming kan bety i disse ungdommenes liv. Hvem er denne boka her for, tenker du? Hvem er det som burde lese den? Oi. Først og fremst, eller hvem er liksom den ideelle leser? Den ideelle leser. Det synes jeg er kjempevanskelig å svare på, for det har jo vært en litt sånn overveldende mottakelse av der ute. Da har jeg fått utrolig mye positive tilbakemeldinger, det er kjempegøy. Men det som har slått meg er at den gir folk så forskjellige ting. Jeg har fått tilbakemeldinger fra unge som er sånn, å herre, den handler jo faktisk om gaming. Dette er kjempegøy, ja. Når kommer opp. Ja, det er ikke bare pakka inn i gaming, og så er det egentlig om noe viktig tema. Liksom. Det handler om gaming, og tar det på alvor. Og det treffer liksom de yngste leserne, og så er det jo en del foreldre og bibliotekarer og lærere og sånn som jeg har fått litt tilbakemeldinger fra, som det treffer på en annen måte, kanskje særlig hvis man har opplevd angst selv på kroppen, så har man kjent seg igjen i det og fått liksom bekreftelse på at ja, sånn er det, og sånn opplevde jeg det også. Og så er det, og jeg har fått en helt andre som har sånn oi, er det dette det handler om? Er det dette som kan foregå inni denne ungdommen som jeg ser hver dag på skolen for eksempel, som jeg ikke forstår hvorfor reagerer som den gjør? Så da, jeg liksom opplever at den har treffet veldig sånn forskjellig utifra hvilke erfaring og hva man har med seg. Men mitt ønske er jo at den skal treffe noen der ute som også sitter og gamer da, som kan se verdien i den, og den er jo veldig lettlest, og den er ganske kort, og den er ganske spennende, så jeg tror den kan være underholdende selv for de som får underholdningen rett i trynet hele tiden foran PC-skjermen.
Det er ikke sant. Du nevnte at du hadde hørt fra, var det noen du kjente som hadde en 10-åring som hadde lest? Såpass langt ned, for det er jo en ungdomsroman, så vi regner med at du, liksom, den er for de som er 13 og oppover, men det var en som var 10 som hadde lest også. Ja, det var et par 10-åringer som hadde lest selv, og de pleide ikke å lese så mye heller, så jeg tenker den, det er en kul bok, og den er lettlest og fin å ha på pulten på skolen. Ja, ikke sant? Ja, det er veldig fint omslag også, kan du vise den en gang til? Ja. Herregud. Ja, kjempefint. Christian Hammerstad, er det det han heter? Ja. Ja. Veldig, veldig, veldig fint. Ja, nei, den ble kjempefin. Jeg har litt sånn avslutnings... Eller jeg vil egentlig spørre deg litt om mottagelsen, men du sa jo litt om det, men kan du si litt mer? Altså, jeg ser jo bare særlig på Instagram, da, så er den jo liksom... Den er jo overalt, synes jeg. Den er så synlig. Ja, den er... Ja, og den coveret er jo så synlig, så den blir jo litt sånn, oi! Men ja, som sagt, veldig fin mottakelse, og mange som har likt og lest og delt på Instagram. Og så er det jo et sånt tema som mediene også blir litt nysgjerrig på, da, i forhold til dette med psykisk helse. Ja. Og så blir jeg litt sånn, ja, men det er gaming også, da. Må ikke bare snakke om det som er alvorlig, men snakke om det som er gøy også. Ja. Ja, det er fint. Jeg tenkte litt sånn avslutningsvis, så vi regner med at de som hører på her, dette sendes på Facebook, at det er gjerne voksne som har en eller annen kobling til ungdom, om de har ungdom eller barn selv, eller om de jobber med barn og ungdom. Har du et litt sånn litt tips da, hvis de har en Adrian i livet sitt på en eller annen måte? Adrian i livet sitt. Det skulle alle hatt. Eller kanskje ikke. Jeg tenker jo Det jeg synes er litt synd, da, men da kommer jeg inn med mitt perspektiv, som at jeg har sagt, men jeg tenker at når man merker at her er det et eller annet, han eller hun vil ikke være med i gymtimen, han eller hun vil ikke være med i musikktimen, skulker alltid mandag morgen, kommer tidlig hjem på onsdag, altså legg merke til disse små tingene, for jeg tenker at når det går så langt da, som til henne som jeg nevnte i forhold til skolevegringskonferansen, som hadde sittet alene og isolert så lenge som det hun hadde. Når det har gått så langt, så er jo veien tilbake så lang. Så jeg skulle liksom ønske at vi var litt mer oppmerksomme og tok tak i det det skjedde. Og de små tegna, at vi ikke bare lar det gå. Da. Så liksom, kom tidlig inn, jobb forebyggende. Godt tips. Ja. Ja, og for foreldre så er det jo... For foreldre så tenker jeg at man skal ikke nøle med å si ifra og søke hjelp. Det er jo et helt hjelpeapparat der ute, og det er bedre å spørre en gang for mye. Jeg har jo to jenter på 8 og 11, og jeg spør hele tiden, og jeg er jo fagperson. Og likevel så er jeg sånn, hey, nå er jeg bekymret for det og det, ikke sant? Så ikke vær redd for det, det er masse flinke folk der ute som kan hjelpe deg. Det er lov å være litt masete. Ja, synes jeg. Ja. Men takk, Nina, takk for den samtalen, og takk for at du skriver så fine og viktige bøker, og vi kan jo kanskje bare si at det er ikke siste bok om gaming fra din kant. Nei, det er det ikke. Det blir bra. Det blir fint. Det blir fint. Og takk til deg, Kajsa, for at du er så fin redaktør. Takk skal du ha. Og da sier jeg ja, takk for at dere kom til denne bokfrokosten. Håper dere vil lese Outlaster, som er den nyeste boka til Nina. Der er det er en spennende bok, det er en morsom bok, det er en viktig og sår bok, som jeg tror vil treffe veldig bredt. Ha det fint! Ha det!